Prometheus Medical Nordic, første sponsoren til Du puster for fort. Nå skal Tor Arne få lov til å vise noe av de produktene dere har. Ja. Det vi har lagt frem her er egentlig en treningsmodell for traumatisk amputasjon. Så dette er en avstøypning av en britiske bonde som har ødelagt foten sin i en jordbruksmaskin. Dette er en hylse som er tredd ut på et treningsstykke. Så her er det også en kavitet som man kan øve på å pakke inn i. Det er T-kobling for en slange her, så det kan gå blod gjennom. Man kan bytte det opp mot den delen her, sånn som man vil. Ellers har man også hylser, som disse her, som man kan tre på armer og bein for å, på en måte, få simulert skader. Da slipper man dette med å være ekspert i sminking. En kan bruke de om igjen mye. Du kan også legge på, på en måte, bandasjer eller behandle de og håndtere de uten at du, på en måte, ødelegger på seg, det såret det skal fremstille. Da. Så dere har flere sånne deler som dere, ja, som dere selger? Vi har dette som de enkle, og så har vi helt opp til full størrelse dokker. Da er det kvinne, mann, barn, med eller uten skader. Vi har hele skjorter som du kan tre på, så du kan få en brandskade. Du har alt, altså. Så du får et voksent menneske om du vil det. Og du kan legge inn nåler og thorax-dren og gjøre en del ting, da, så du ikke vil kunne gjøre på en levende markør. Mm. Så det tror vi er bra. Men dere har jo også flere produkter. Ja. Dere har en modell her borte. Ja. Ja. Her har vi en chest seal, eller? Ja, det er en chest seal. Det er en bandasje som er ment for å dekke og forsegle en åpning i brystkassen, sånn at falsk luft ikke blir sugt inn i brystkassen. Da vil jo det gjøre at lunger får ekspandere, og gradvis da blir mer og mer oppblåst, og pasienten får mer oksygen i seg og puster bedre. Det som er litt unikt med den er at den har veldig lavt åpningstrykk. Så når jeg pumper litt her nå, så vil du se at det skal veldig lite trykkforskjell til for at den begynner å virke som en ventil. Det er liksom det som er litt unikt her, at det blir ikke noen trykkoppbygging på innsiden når du har på den ventilfunksjonen her. Da. Så det er tre hål, sånn at uansett hva vei du legger den og hva sida rettelse, det er fire hål. Så da vil blod og sånt kunne renne ut i hvilken slags retning, om du legger pasienten ned eller man sitter opp og så videre. Så, og hvis tre av de av en eller annen grunn er tette, så virker han fortsatt like fint med nummer fire. Og så har han en veldig fin evne til å klebre seg fast, sånn at det, så vidt jeg vet, så er det i hvert fall en av de få bandasjene som faktisk henger på blodig og vårt hud. Og det er litt spesielt, for det vil gjerne være litt blod eller svette på en sånn brystkasse. Så jeg er veldig fornøyd med evnen til å klistre. Så vi kan ta en liten demonstrasjon på en arm med samme materiale. Og så er dette samme materiale som den chest-sealen, så nå legger man egentlig bare opp armen sånn, stryker litt der. Og så får vi den fukten til bare å få lov å trekke inni bandasjen, liksom, sånn som det. Og så sitter den. Sitter helt fast. Det er veldig fint hvis du har blodig og klam hud. Det sitter bom, altså. Sitter godt, den. Ja, og så er den lett å ta av, da. For hvis du bare tar tag i et hjørne her, sånn, så kan du egentlig bare rulle den tilbake. Og så går den ganske lett av. Kult. Hvor finner jeg produktene deres? Ja, altså, i utgangspunkt vil de da havne på nettsiden vår, promednord.no. Der vil det være en nettbutikk der du kan gå inn, og der vil det være en del av disse produktene da, som ligger ute som en nettbutikkløsning. Eller så er det bare å sende oss en e-post, og så skal man alltid finne ut av det. Vi bygger jo dokkene etter krav og spesifikasjoner til kunden. Da.